Hei og velkommen til en ny Clash Royale video. I dag så skal jeg teste to dekk som jeg har. Dette første dekket her ser slik ut. Og det andre dekket ser egentlig slik ut også. Det er litt forandringer, men la oss begynne med dette dekket her. Så la oss gå inn. Lykke til er en viktig del av spillet, synes jeg. Skal vi se om han skriver lykke til. Det gjorde han ikke. Han bruker Baby Dragon i da 3. Skal vi da, tror vi kan ta og gjøre slik. Hvordan kan han sette ut så mye på en gang, lurer jeg på. Men det er greit. Han kjører veldig mye på en gang. Litt usikker hvordan han gjør det, men det er alltid en forklaring på hvordan han kan gjøre det. Han bruker ildkule, som da one-shotter alt som går an å one-shotte. Det er veldig bra for hans del. Nå skrek jeg litt der, tror jeg. Men vi setter ut en kjempe på venstre side i hvert fall. Med den kjempen så venter vi med litt eliksir. Da, ok, vi setter ut bomber bak den kjempen der, sammen med bueskyter. Eller nisser, sånn heter. Klarer vi å time de to der nå, så er det perfekt. Det gjorde vi. Vi får i hvert fall nå en decent damage. Sikkert ikke bruker noen range, altså spillen nå. Han, tårnet går ned. Vi setter ut vår heks der. Og bomben klarer å redde den der. Veldig bra. La oss bare kjøre en litt mer range attack der, så vi får litt decent damage på tårnet. Baby Dragon er på plass. Vi får Waffle nok en gang damage der. Jeg tenker at vi kjører ikke noe der. Vi kjører... Jeg tenker at vi... Jo, vi kjører kjempe på midten der. Og så dreiter vi så ut litt ut der. Sånn er det. Vi klarer i hvert fall å... Nå får han ned venstre tårn. Akkurat ikke. Ok. Klarer vi å hjelpe til med den der? Jeg tror vi klarer å hjelpe sånn delvis med der. Kjører vi range attack, kom igjen. Vi klarer i hvert fall det. Dobbelt kjempe. Eller ikke dobbelt kjempe. Vi fikk ned. Og vi fikk 3 kroner. Det er nice. Bra spilt. Ok, neste dekk vi skal prøve på nå er dette dekket her. La oss bare gå inn i kampen. Lykke til er en viktig del å gjøre. Tommel opp tok han. 2 tommel opp. Veldig, veldig bra. Tommel opp hos meg. Og jeg er litt usikker på om vi skal begynne med dekket mitt her i dag. Ok, han kjører vakyr altså. Og han kjører en sliken. Ok, hvis vi da gjør slik. For det kommer jeg til å gjøre ganske mye damage. Han tar ned tårnet nesten. Det er greit. Han tok ned halve tårnet mitt. Men han har brukt ganske mye... Oi. Han har brukt ganske mye. La oss bare få en del damage på der. Dette her må jeg bare la gå. Sånn er det. Hva gjør han nå? Eller hva gjør jeg? Ok, han kjører... Nei, nå tok jeg... nå tok jeg feil. Ja, ja, GG. Fail av min side. Det er greit det. Jeg trykket jo så klart på det. Jeg har lyst til bare å hoppe inn med en hoggerider. Bare for at han skal få stoppet opp den hoggeriden. Skal vi det. Jeg får hvertfall noe damage på det tårnet. Det er bra det. La oss bare ta og fyre opp med den. Og så forhåpentligvis så klarer jeg å stoppe opp den der farlige tingen der. Han gjør ganske hard damage. Nå kommer jeg til å miste andre tårn også. Dette her er virkelig ikke min dag. Setter han ut vakyr nå. Hva gjør han? Han setter det ut slik, ja. Skal vi se om vi klarer å få ned tårnet hans i hvert fall. Det gjør vi. Greit det. La oss bare... Ok. Nei. Hvorfor er det? Jeg har ingenting som kan ta... Altså, stoppe det der i tide. Sånn er det. Vi får bare bruke en slik en vi da. Og så får vi bare beskytte den. Med det vi kan. Nå kommer jeg til å kjøre hardt her. Tenkte at vi kjører hardt tilbake. Det er 30 sekunder igjen.
Det er ikke lovende det. Det er ganske farlig dette her. Ok, la oss bare ta over den. Den. Slik. Vi får i hvert fall ned, nesten ned tårnet hans. Det vil si at jeg ikke klarte det der. Dette her var en ganske bra spilt. Bra spilt! Sånn er det! Det var ganske nærme. Jeg skulle tatt og rushet litt annerledes, men sånn er det. Man kan ikke alltid vinne, men jeg håper dere likte videoen uansett. Ta og lik videoen hvis du gjorde det. Hashtag tommel opp, som jeg pleier å si. Kommenter ned i kommentarfeltet til nytt dekk jeg kan teste ut og sånne ting. Ikke glem å abonner, fordi det sitter jeg stor pris på. Så snakkes vi til en ny video. Ha det bra!